Her blir en ny limerick forfattet, og snart skal du få høre den på NRK. Jon Hervik Karlsen skal lese den opp, men det en danske som de siste 14 årene har stått bak en imponerende produktion. Ja, så jeg har akkurat skrevet nummer 5061, så den fik jeg til nu her, da vi stod her. Så den regner med, at Jon han skal få en gang senere i ettermiddag. Per Nørgaard Sørensen blir bare kallet Nordigarden. Første limerik leverte han til Karlsen under OL på Lillehammer. Siden den tid har de hatt et samarbeid som har blitt en kjent merkevare for NRK-sporten. Jeg synes det veldig koselig at jeg kan få lov til å være med. Det setter jeg en veldig stor pris på. At jeg liksom kan gå rundt sådan en dag som i dag og helgen her, og gå rundt og snuse lidt til stemningen og atmosfæren og få lidt inspiration og... Og sådan, det synes jeg er helt top, og så er det veldig dejligt at kan sidde hjemme ved køkkenbænken lørdag og søndag og tage sig en kop kaffe og høre, at der sker noget. Og nu sker det igen. Nordigarden leverer limerik nummer 5061 til Jon Hervik Karlsen. Er dagens limerik, ja? Det var den, ja. Tak, Ståre. Vi snakker. Kjempefint. Ja, vi ses.